Sebastian, og er en vennlig mann, for det syns jeg man skal være hvis man kan. Og jeg går omkring og passer på at alle har det bra, for det synes jeg at alle skulle ha. Ja, det synes jeg at alle skulle ha. Jeg har laget en kardemommelå som er for byen vår, og i denne kardemommelåen står: man skal ikke plage andre, man skal være grei og snill, og for øvrig kan man gjøre hva man vil. Og for øvrig kan man gjøre hva man vil. Ja, altså, tilbakemeldingene hos oss, de er entydige. Det er vanskeligere å få tak i folk på operasjonssentralen. Twitter-meldinger blir sendt ut lenge etter at hendelsen er over. Det kommer ikke oppdateringer på pågående hendelser, og det er oppdrag som aldri blir lagt ut på Twitter. Det er et politi som, når det virkelig er drama, så er de ikke tilgjengelige. Jeg har vært operativ selv, og har satt lenge i telefonen, og da snakker vi om at jeg må bare legge telefonen fra meg og jobbe videre halvtime til en time i verste tilfelle. Og du gir bare opp til slutt. Du ser at det her er ikke mulig å komme gjennom. Jeg synes jo det er et større problem at det er ikke alt som twitteres. Twitter er ikke løsningen på alt. Her må vi få driftsenhetsledere eller lensmenn eller andre til å ta den dialogen med lokalmedia. For de skjønner jo veldig godt også at det som er interessant for VG er jo en ting, men det er også viktig hva som er interessant for Sognavis eller Budstikka eller andre. Grunnen til at det har blitt mye mer kjør nå, selvfølgelig er det reform, det skal jeg ikke bruke mer tid på, men tilfanget av informasjon gjennom Twitter er enormt. Altså, vi legger ut masse meldinger som sikkert ikke engang hadde kommet ut før engang. Det skal vi tenke litt på. Vi er tilgjengelig med mye informasjon. Så når det gjelder det systemet med at det er en operasjonsleder eller en annen fullmakt som skriver Twitter-meldinger, og det koker, så er jo det et svagt system. Det tror jeg bare må være kjennende. Og dersom det er mange andre ting som er viktigere enn å skrive på Twitter, så må det gå foran. Og for øvrig kan man gjøre hva man vil. Noe må gjøres. Det må du. Jeg skal skrive det opp i boken. Det siste vi så, det var en debatt fra redaktørforeningen. Dette spørsmålet her er vel det heteste diskusjonstemaet nå om dagen, blant norske journalister og redaktører og andre pressefolk. Det hele begynte i september 2011, da sendte politiet i Oslo ut den første tweeten, og senere så har de andre politidistriktene de har fulgt etter. Dette skjedde i forbindelse med at man innførte et nytt nødnett, politiradioen forsvant, og man måtte effektivisere kommunikasjonen, blant annet med medier. Det er operasjonslederne i politiet som bemanner Twitter i stor grad, i ulik grad og på ulike måter. Vi har sett at noen får pris for å twittre de beste og morsomste meldingene, mens andre får kritikk for å drive poesi på Twitter. Det har vært veldig mange reaksjoner helt siden innføringen. Vi så noen av de her. De første sitatene som ble vist, det er fra undersøkelsen som vi legger frem nå i dag. Den ideen til den undersøkelsen kom for 2 år siden, for dette var allerede et stort problem da, under sommerkonferansen her i Kristiansand. Men det gjør vi har gjort noe med det. Vi fikk en godkjennelse fra NJ til å sende ut spørreundersøkelsen til alle medlemmer som var registrert i deres e-postregister.
og det var en 3 ukers svarfrist. Den ble sendt ut i oktober. Og det var stor respons. Altså, i løpet av første døgnet så kom det inn 360 svar, og en haug med e-poster rett til meg, på at dette var noe man hadde snakket om i lunsjen samme dag. Man var veldig lei. Og totalt så kom det inn 658 svar. Det er en anonym undersøkelse, som også gjør at det er mulig å svare flere ganger, for det er mange journalister som ikke bare forholder seg til ett politidistrikt, men gjerne flere. Så da kunne man svare en gang på undersøkelsen per politidistrikt. Og alle politidistriktene er godt representert, med unntatt av sysselmannen på Svalbard, som ikke bruker Twitter. Og dette er jo i hovedsak en Twitter-undersøkelse. Litt om de som har svart. Det er god fordeling både på alder. De aller fleste jobber i avisnettavisen mot TV, radio, og så ser dere resten her. Vanlig report, ser dere dette her nede, eller? Ja. Vanlig reporter, nettreporter og frontsjef, fotograf er de som går igjen hyppigst i undersøkelsen. Vi presiserte i den e-posten som ble sendt ut at man trengte ikke å svare på undersøkelsen, med mindre man var jevnlig eller i hvert fall sporadisk i kontakt med politiet som en del av arbeidshverdagen. Her ser dere hvor ofte de som svarte var i kontakt med politiet, flere ganger i uken, daglig og ukentlig. Så er det ofte i pågående hendelser eller aksjoner, det er gjerne da man er i kontakt med politiet, i hvert fall de som har svar på denne undersøkelsen, og få informasjon om hendelsene i etterkant, og tar man gjerne den første oppfølgende telefonen til operasjonsleder da. Og så er det for å få informasjon om pågående straffesaker og så videre, men det er ikke det vi konsentrerer oss om her. Her ser dere fordelingen på alle politidistriktene. Det er ganske jevnt, med en liten overvekt av de store distriktene. Det første spørsmålet som ble stilt, det var hvor fornøyd var du med politiets kommunikasjon før, og hvordan har dette endret seg etter innføringen av Twitter som primær kommunikasjonskanal. Her ser vi at over halvparten sier at dette er blitt dårligere etter Twitter. Før Twitter så var 2 av 5 veldig fornøyd med kommunikasjon med politiet. 1 av 5 var misfornøyd. Og sånn har det utviklet seg. Det er kun en veldig liten brukandel som sier at det er blitt mye bedre. Så er det mange som ikke vet. Jeg vet ikke hvorfor de ikke vet hvis de er i kontakt med politiet. Men det... Så er det tilgjengelighet. Der skulle man svare, rangere på en skala fra 1 til 5. 5 best, 1 dårlig. Hvor tilgjengelige mener du at dine operasjonsledere er når du ringer dem? 2 av 5 har svart at dette er dårlig, altså alternativ 1 eller 2. Og kun 3% svarte at dette er kjempebra. Sånn ser fordelingen ut på landsbasis, så siden vi er på en regional konferanse, så tar jeg med Agder. På topp så finner vi Finnmark. På bunn finner vi Vest politidistrikt, og Agder, de havner 3. sist på den undersøkelsen. Det er ingen som svarer at dette er kjempebra. Så fikk de spørsmål, hvor behjelpelige opplever du at politiet er? På en skala fra 1 til 5 det også. 1 av 3 svarer at dette er dårlig. 3,8% svarer at dette er veldig bra. På topp har du Sør-Vest. Her er hele landet fordelt. 25 svarer at dette er veldig bra. 25 av 658 personer. Helt på bunn finner vi Agder. Så vil vi også vite, når politiet da twittrer det som skjer, hvor god er informasjonen i twittermeldingene? Holder det? Er det tilstrekkelig til å utføre den oppgaven vi har som informasjonsformidler til publikum? Men først så er det noen hyppige problemstillinger som går igjen i undersøkelsen. Vi bare må få konkrete tilbakemeldinger på hva er problemet. Når det gjelder tilgjengelighet og behjelpelighet, så er det dette folk sier. Operasjonslederen er likt tilgjengelig. Publikum er bekymret. Politiet sier nei til intervju på radio og TV. Man vil ikke stille til intervju på opptak. Det går igjen. Og denne her er det veldig mange som har skrevet inn i ulike formuleringer, men dette er budskapet. Så
var det det jeg var inne på, med hvor mye info det I disse tweetene. En av fem svarer at dette alt for dårlig, det alt for lite informasjon. Kun 1%, 1,5% veldig fornøyd. På bunn så finner vi innlandet, og på topp så ligger Møre og Romsdal. Oftest så det I Vest politidistrikt at de må ringe for å få supplerende informasjon. Der svarer 97% av de som har svart på vegne av Vest politidistrikt at de må ringe politiet for å få informasjon, sånn at man kan skrive en sak som relevant og godt nok opplyst for publikum. Agder nest best på dette her. Det betyr altså at det færre. Det jo veldig mange som sier at de svært ofte eller nok så ofte må ta den telefonen. Så når dette her det nest beste I landet, så sier det jo kanskje litt om hvor ofte man må gjøre dette her. Men det da altså 2,5% I Agder som sier at de aldri må ta en ekstra telefon. Og så det cirka 10% som svarer at de sjelden må gjøre det. Dette for øvrig den høyeste scoren, eller det spørsmålet med høyest score for Agder politidistrikt sin del. Problemstillingene. Det ble sagt I undersøkelsen at politiet glemmer å oppdatere. De oppdaterende ringer for å be om informasjon, så kommer den samme informasjonen ut på Twitter etter at jeg har spurt. Og da har det gjerne gått flere timer siden den første meldingen kom. Når det gjelder at man underrapporterer, så setter folk det I sammenheng med politireformen, som slår sammen antallet politidistrikter fra 27 til 12. Da opplever journalister I enkelte småaviser som dekker mindre steder at deres område har forsvunnet fra loggen. Man hører ikke noe, selv om man vet at det har skjedd ting, så blir ikke dette meldt. Når det gjelder at man holder tilbake info I større saker, så I det så ligger det ofte at hvis det skjer ting av betydning, større hendelser, reaksjoner og sånt, så venter politiet, mange opplever bevisst, med å twittre dette før det har gått en viss tid. Og folk lurer på hvorfor. Hvorfor gjør politiet det? Og en manglende forståelse av hva det egentlig media trenger. Hvorfor trenger media dette her? Hvorfor ringer det så mange? Jeg har ikke tid til å svare. 15 lokalaviser som ringer for å spørre om den samme saken. Det folk som har fått til svar. Dette noe som ser kjent ut for noen av dere som sitter her? Det I hvert fall for min del. Jeg jobber som frontrediger I Agderposten selv. Og det hender at politiet twittrer om trafikkulykker eller pågripelser eller bråk 2-3 timer etter at det har skjedd. Det står tidspunkt for når dette meldt inn til politiet og hvor tid de har vært på stedet. Men twittermeldingen kommer flere timer senere, så da det ikke aktuelt for oss å rykke ut for å ta bilder eller snakke med vittner eller snakke med politiet på stedet. Vi har fått til svar, det kommer Steinar inn på når han skal lede debatten etterpå, men vi spurte politidirektoratet om dette her. Og da sier hun at ja, men det innsatsledere på stedet som skal håndtere kommunikasjonen med media når det skjer ting. Men vi opplever å se stadig færre journalister på ulike stedene. Det sier politiet til oss. Og da tenker jeg at kanskje det har en sammenheng med dette her. Det vet jeg ikke, men det vanskelig å rykke når man ikke vet hva som skjer. Over halvparten sier at dette skjer en eller flere ganger I uken på landsbasis. 1% svarer at det aldri skjer. Helt på bunn finner vi Oslo, som dårligst til å twittre I tide. Helt på topp, Møre og Romsdal. Agder på 9. plass av 12 mulige. Nesten dobbeltrap, twittret 3 timer etter 2 menn var alvorlig skadd. Drap og selvdrap varslet etter 1 døgn. Husbranner, boligen nesten kald før twittermeldingen kommer. Twitter om ulykkene alt over. De fleste små hendelser blir ikke twittret om. Ved telefonisk kontakt får man vite om ting som skjedde kvelden I forrige. Dette går igjen. Det beskrivende for det journalister opplever. Skjer det da at de aldri twittrer ting? Ja, det gjør det ifølge undersøkelsen. Det så vi av introvideoen. 9 av 10 svarer ja, dette skjer. En av fire sier at det skjer ofte. Sånn ser den ut. Helt på bunn finner vi Troms, helt på topp Møre og Romsdal igjen, Agder midt på treet.
startet en undersøkelse med spørsmålstilling som er den første av sitt slag i Norge, som er stilt blant norske journalister. Dere ser rapporten ligger på bordet, eller dere kan bruke den QR-koden for å lese hele rapporten. Dette er et utdrag av den med de viktigste funnene. Vi sendte den over til politidirektoratet, som ikke kunne stille her i dag, og de har distribuert den, sa i hvert fall Alvern, som er seksjonsleder der, at den er distribuert nå ut til alle politidistrikt, så politiet er kjent med funnene her. Vi håper at den kan brukes i debatten fremover, sånn at ja, man kan få til en endring. Det skal Steinar ta oss gjennom snart. Men vi tar debatten her først, og så håper vi at den blir at undersøkelsen blir brukt hyppig i tiden fremover. Så da tror jeg bare jeg ønsker velkommen til de som skal opp her og diskutere dette her. Reidun Kjelling Nybø, assisterende generalsekretær i Norsk Redaktørforening. Inda Lindahl Myrud, advokat i NJ. Vegard Nekstad, live-redaktør i Fevennen. Arne Sundvold, vicepolitimester i Agder politidistrikt. Kari Henriksen, stortingsrepresentant i Arbeiderpartiet fra Vest-Agder. Og Steinar Vinsland, som skal ta oss gjennom dette som debattleder. Ina Lindahl Myrud, Norsk Journalistlag, Vegard Nekstad, Finlandsvenn, Kari Henriksen, Stortinget, Arne Sundvold, politiet, Reidun Libe fra Redaktørforeningen. Veldig bra at jeg kunne stille her. Det synes jeg var kjempebra at vi kan få så mye flotte folk i en såpass viktig debatt, som altså har begynt å ulme allerede i sommer, før sommeren. Både Redaktørforeningen og Journalistlaget har jobbet med dette over lang tid. Ina Lindahl Myhre, du er jurist i Norsk Journalistlag. Hvorfor var det nødvendig å lage denne undersøkelsen? Ja, Norsk Journalistlag har jo de siste årene fått tilbakemeldinger om enkeltsaker. Og det som er unikt med denne undersøkelsen er jo at vi ønsket å få etablert et landsomfattende bilde av situasjonen. Og det er jo da dessverre da slik at det er jo ingen av politidistriktene som gjør det spesielt godt. Det er noen politidistrikt som gjør det ekstra dårlig. Men altså jevnt over så er tilbakemeldingen at journalister rundt omkring i hele landet er misfornøyde med politiets kommunikasjon. Og det var det hele bildet vi ønsket å få sett. Og det er klart at dette er alvorlig, og dette er noe vi må ta med oss videre inn i arbeidet og dialogen med politidirektoratet. Reidun Nybø, på Redaktørforeningens høstmøte hadde dere den diskusjonen oppe, og dere hadde også et møte i går blant en del regionsjefer. Hvordan stemmer resultatene i undersøkelsen med det inntrykket Redaktørforeningen har hatt? Ja, det ingenting i den undersøkelsen som er lagt frem nå som jeg ikke kjenner meg igjen i. Gjennom inntrykk fra våre 740 medlemmer, gjennom inntrykk fra våre 9 regionforeninger. Dette er et av de definitivt største problemene på innsynsområdet per nå, i stort sett alle norske redaksjoner. Vi har merket det å øke på. Det startet, som Silje var inne på, i 2011. Vi har merket det. Jeg har jobbet i Norsk Redaktørforening i 5 år.
det har bare økt på i den perioden, og det har dette merkes over hele landet, og det er et kjempestort problem. Det er et problem, jeg vet ikke hvor jeg skal begynne med å si, og ramse opp mange problemstillinger, men dere jo inne på det. Det er kjempebra at NJ gjør denne undersøkelsen. Og vi har jo også hatt møter med stort sett alle politidistriktene om dette. Så det har jo vært pratet masse. Det har vært sagt ifra hun Alvern i politidirektoratet, som dere ser på skjermen fra vårt høstmøte nå, at dette er barnesykdommer rundt nærpolitireformen, den såkalte nærpolitireformen. Det er mye mer enn barnesykdommer. Det er en alvorlig diagnose. Det er et kjempestort demokratisk problem, som våre regionledere skriver i en kronikk som er i dag er publisert blant annet på FVN. På nettavisen, ja. Vegard, apropos FVN, du er jo livesjef. Du har sovet med politiradio under puta i flere år. Dette vet du alt om. Savner du politiradioen? Ja og nei. Jeg tror vi er veldig mange som har forståelse for at politiet har behov for å verne om sine kommunikasjonsformer. Men da er det jo trist at det som blir supplementet er så utrolig dårlig. Og det her er jo ganske mange debatter i én, men selv etter politiradioen forsvant, så hadde vi jo god dialog med politiet på telefon. Det var jo knapt en notis hvor vi ikke hadde et hendelsesforløp, alder, sted og detaljer om hva som skjedde. Så jeg mener jo at dette er ikke en debatt om politiradio eller ikke, men det er en debatt om hva politiet formidlet gjennom valgt kanal. Stemmer resultatet i undersøkelsen med den opplevelsen du og dine reportere har i hverdagen? Ja, dessverre. Kari Henriksen, du representerer lovgiver i tillegg til Arbeiderpartiet. Hvordan synes du politiet skjøter oppgaven sin? Hva reagerer du mest på i den undersøkelsen som vi har lagt frem nå? Ja, altså jeg synes, som det også ble sagt fra journalistlaget her, at det er bekymringsfullt at det er så mange som opplever at ikke de får informasjon. For det er jo sånn at den fjerde statsmakten skal kontrollere at den tredje statsmakten, de andre statsmaktene skal gjøre jobben sin. Og det er det som ble sagt her, at det mener jeg er et demokratisk problem. Men i tillegg så tror jeg, sånn som vi ser det politiske landskapet i verden i dag, så tror jeg det å sørge for at media kan bringe så rask, sannferdig og nyttig informasjon som mulig til folket, det tror jeg er en avgjørende faktor i den virkeligheten vi lever i i dag. Og det tenker jeg for oss som lovgiver også. Vi har jo hatt andre undersøkelser som også viser utfordringer knyttet til innsyn og å få greie på hva som skjer rundt forbi. Så det synes jeg er viktige forhold. Og så vil jeg peke på ett forhold til, som kanskje kan ha relevans. Jeg er jo ikke journalist og jeg er heller ikke politi, men bare sånn som jeg tenker i hvert fall, så er det jo dette med om ting blir gjort riktig. Altså hvis en skal ha klagemuligheter og få sine rettigheter som innbygger etterpå, så er det også noe viktig at en da har en type objektiv vurdering av hva som skjedde. Så jeg tror jo det er de hovedproblemstillingene som jeg mener dette reiser. Ok, da tror jeg vi kan slå fast at vi har skjellig grunn til mistanke til visepolitimester Arne Sundvall om at ikke de gjør jobben deres godt nok. Hvordan reagerte du på innholdet i denne undersøkelsen? Jeg er ikke overrasket over undersøkelsen. Og jeg tror vi har et litt annet fokus på dette enn det vi har skjønt den siste tida, at dere journalister og redaktører har. Jeg tror det gjennomsyrer politietaten. Ingen som jeg kjenner i politiet som tenkte den gangen vi fikk et nytt nasjonalt politisamband, at vi hadde noe ansvar for at det dere mistet når dere lyttet på noe dere egentlig ikke hadde lov til å lytte på, var noe vi skulle bry oss om. Det var ikke vårt. Fra 2002 så var det lovlig. Ja, fra 2002. Men det var ikke sånn. Altså, det handler nok om en kultur og en politietat som, og det er ikke noe unnskyldning, men som ikke har hatt det samme fokuset på dette som det dere har.
Og så ønsker vi å gjøre noe med det. Vi ønsker å ha fokus på det. Vi tror ikke at vi vil bli satt i stand til å levere så godt som dere ønsker. De ressursene som trengs for å levere på de viktige samfunnsoppdraget vi har, så tror ikke jeg at det løses å bli så godt, men at det kan bli bedre innenfor de ressursene vi har og kan forvente å få de neste årene. Det har jeg tro på. Ja. Ina, hvorfor er det viktig at, altså det høres ut som det er et jobbproblem dette her for oss journalister. Ta oss litt inn i hvorfor er det viktig at denne informasjonen kommer ut raskt og pålitelig. Ja, altså det helt selvfølgelig rent faktisk er jo at mediene er i en særstilling fordi at de har et, altså mediene har et samfunnsoppdrag og skal gi informasjon til allmennheten om samfunnsviktige ting. Og dette ligger jo i kjernen av hva som anses å ha samfunnsmessig interesse. Men så er det jo da slik at hvis man også ser litt i den rettslige verden, så er det jo ikke sånn at det er fritt frem for politiet hvordan de skal kommunisere med mediene. Altså det ligger jo noen føringer, så selv om man snakker om ressurser her, så bør man tvinges inn i et spor til å også se på hvilke retningslinjer og hvilke regelverk ligger for politiet allerede i dag, som lovgiver har tatt et valg at skal ligge der, til tross for ressursen som er. Og da har jo politiet selv laget retningslinjer, og de er senest fra februar i år, og hvor man lister opp hendelser som skal twitteres om. Og det er klart at det er hendelser som, som er store, alvorlige hendelser. Og de eksemplene fra undersøkelsen viser jo at så ikke er tilfelle. Og så sier regelverket vårt at politiet skal informere om hendelser av allmenn interesse. Hvorfor har det allmenn interesse? Altså, hva er poenget med å få ut den informasjonen? Hvorfor? Nå hørte jeg faktisk det. Hvorfor har det allmenn interesse? Hva er det? Det er klart det at hvis du ser på hendelsene, så dreier det seg om tryggheten til befolkningen. Det dreier seg om å tenke hvordan samfunnet ønsker vi å ha. Det er hvordan straffeforfølgningen, vi må vite hvordan straffeforfølgningen, kriminaliteten håndteres. Vi må sjekke hvordan politiet, som har en så stor myndighet og makt, hvordan håndterer de hendelsene. Dette her er jo, det er jo derfor det rettslig er laget forpliktelser til politiet, fordi dette ligger i kjernen, når vi hele tiden har snakket om demokratiet vårt, dette ligger i kjernen av hva vi tillater politiet å ha makt over. Sundvold antyder litt rett og slett at man på en måte ble tatt litt på senga når nødnettet ble lagt ned, Reidun. Hva tenker du om teorien hans om at dette har ikke politiet i utgangspunktet tenkt på som en oppgave? Ja, det har nok vært et for dårlig arbeid fra politiet historisk. Det er ikke tvil om det. Men det er jo altså at politiet har et informasjonsansvar overfor befolkningen. Det har jo politiet alltid hatt av de grunnene som Ina listet opp. Så det er jo ikke noe nytt. Og i politiets egne retningslinjer for Twitter-bruk så står det for eksempel at det alltid skal twitteres om trafikkulykker, brann og andre store alvorlige hendelser. Og vi har jo utallige eksempler nå på at det ikke gjøres, og at det ikke informeres om det. I tillegg til det så er det jo et problem at dette med at mediene ikke har muligheten til å dra ut, og det er jo forferdelig irriterende for journalister, redaktører og våres evne til å gjøre jobben våres, men det har noen større følger også, fordi da skjer det jo sånn at alvorlige hendelser ikke blir dokumentert. Det blir ikke bilder fra den redningsaksjonen, fra den brannen. Det finnes ikke det. Det blir tilfelligheter, det blir bare basert på tips. Og vi har jo medlemmer som selv har suttet og hørt at politiet har røkket og røkket ut. Og, altså, det er sånn det foregår. Det har jo til alle tider vært sånn at vi er avhengig av det. Men det må ikke være sånn at politiet er utsett. For det ser vi jo veldig ofte, at de utsetter informasjon. De tenker at ja, nå må vi først sørge for å berge liv og helse. Og så tenker man liksom informasjon som noe sekundært, fordi det handler faktisk om liv og helse det også. Det er kjempeviktig. Karin? Ja, jeg synes det har vært, det er jo en bred debatt, og det er jo mange viktige momenter som kommer inn her, men jeg har bare lyst til å peke på en bekymring, eller først så er det jo helt klart at politiet må gjøre jobben sin, at de må også vurdere
politimessig hva de kan gå ut med i de enkelte sagene, men noe av det som var bakgrunnen for hele Gjørv-rapporten og for problematikken rundt politiets rolle der, var jo dette med holdninger. Og jeg tenker at jeg må i hvert fall ikke komme dit at snakke om ressurser. Nå kan jeg jo si at Arbeiderpartiet har lagt inn 410 millioner mer til politidistriktene ut til distriktene. Det ville betydt sånn i gjennomsnitt at hvert politidistrikt ville fått 28 millioner mer. Det er klart det hadde hjulpet, men det er ikke sikkert det hadde hjulpet hvis holdningene er feil. Og det er noe av det jeg tror, altså vi må bare ikke komme i den, over i den debatten og si at dette er så vanskelig fordi vi mangler ressurser, selv om jeg er helt enig at det er mangel på ressurser, så tror jeg det er utrolig viktig og at både politiet og pressen og vi andre skjønner at det å ha fagfolk som formidler informasjon i et samfunn som vi lever i dag, det er ultimat viktig. Og der mener jeg at det her har jo både politiet og pressen gjensidig nytte av hverandre og bør utnytte det til, til fulle. Jeg bare lyst til å ta et eksempel som jeg også synes er en del av denne debatten. Det var den nazimarsjen vi hadde. Der satt altså politiet på informasjon om at det var på gang noe her på Sørlandet. Det var ingen som hørte noen ting. Og så opplever altså folk som er i den alderen at de har opplevd krigen og blir kjemperedde når dette kommer. Ja, jeg tror ikke vi skal gå i den har flere sider. Ja, det har. Men Sundvold, dilemmaen til politiet her. Du sa at nærmest kom overraskende på dere at dere også hadde et ansvar for å informere. Men det som kommer fram i en del tilbakemeldinger er at det er veldig personavhengig. Dere har fått retningslinjer, men det er veldig personavhengig av hvordan Twitteren praktiseres i politiet da. Hvorfor er det det? Jeg tror det er veldig rett som flere peker på her, og det var ikke meningen om innledningen å si at det er ressursene som løser dette. Det var for å si at jeg tror ikke vi kommer dit, at dere blir fornøyd. For det var et poeng. Men i 2012 så ansatte Agder politidistrikt den første kommunikasjonsrådgiveren med kompetanse på kommunikasjon. Det var et forslag som ble lagt frem på politimesteren og ledergruppa, og det er ikke noe hemmelighet å si at det var ganske stor motstand ledergruppa til politimesteren for å få det på plass. Motstand? For det, ja, jeg skal... Hvorfor det? Nå er jeg litt åpen med det, og det må vi jo tørre å være. Ja. Ja. Fordi vi hadde en kultur, vi hadde en holdning, kan godt kalle det kultur, en opplevelse av at alle lensmennene og folk som hadde jobbet i politiet var så flinke på dette. Så fikk vi det på plass, og så har det hjulpet oss å sette fokus på det. Så har vi hatt en organisasjonsendring, takket være en nærpolitireform, som har gjort at vi har fått på plass en egen kommunikasjonsstab. Den vokser i løpet av de neste ukene til 4 medarbeidere, fra å ha vært 1 for få år siden, så får vi nå på plass 4. 2 siste denne høsten. Fordi vi erkjenner at dette er ikke noe som vi har vært gode nok på. Og dette må vi ta fatt i og gjøre noe med. Men det er jo operasjonsleder som skal twittre. Det er jo ikke kommunikasjon. Altså, det er jo ifølge politiforum, så er det per juni 2018 77 stillinger innenfor kommunikasjon. Men jobber de bare internt da? Altså, det er jo ikke de som skriver twittermeldinger. Det er ikke de som skriver twittermeldinger. Og operasjonssentralen skal gjøre det, og at det er ulike oppfatninger der og prioriteringer der, ulike på hvert vaktsett hvor mye de har å gjøre. Og det er nok sånn at, ja, liv og helse kan vi godt skyve oss bak og si det kommer først, og det vet vi at vi har forståelse for. Men jeg tror nok det er andre prioriteringer som den enkelte operasjonsleder gjør, som han eller hun mener er viktigere enn å få ut den informasjonen, som gjør at vi kommer i det uføre der, at ikke det blir twittret tidlig nok. Og det må vi ta fatt i. Gina? Ja, men det er klart at man trenger ikke i slutten av 2018 å måtte velge mellom liv og død og kommunikasjonsstab. Og det er klart at det kommer fram i undersøkelsen at journalister ønsker at kommunikasjonsstab kan gjøre noe annet enn å snakke internt. Og så tenker jeg at i det hele bildet her nå, så bør lovgiver også ta
ta på seg hatten. Jeg la merke til at man snakket om hva redaktører skal gjøre, og politi og hva journalister skal gjøre. Men det jo en grunn også i dag at det slik at politiet har denne her skjønnsutøvelsen som man snakker om også i undersøkelsen, ikke sant? Veldig personavhengig. Og det fordi at vi har kanskje noe av det verste regelverket på området ligger i rettslige politiregisterloven og forskrifter og retningslinjer og rundskriv og alt som ikke sant? Og alt legges opp til stort sett. Det noe du skal kommunisere ut, så det noe du overhovedet ikke skal kommunisere ut, fordi det taushetsbelagt. Og så har du et grums i midten som bygger på skjønn. Og det vi ser jo at det skjønnet ikke fungerer, og når Norsk Journalistlag har spilt inn dette til lovgiver, at man bør se på regelverket, så det klart at vi har snakket litt for lukte ører, sånn at det klart at her må også lovgiver på banen og se på om det går an å for eksempel se til Stockholm. For i Stockholm så fungerer ting også veldig mye bedre. Og der det jo slik at kommunikasjonsstaben består av operasjonsledere som har politifaglig bakgrunn, vært ute i felten, og så begynner de å jobbe for kommunikasjonsavdelingen, ute på åsted, hjelper journalister der og da, tar telefonen, døgnvakt, altså det fullt mulig å gjøre noe så, så dette blir bedre. Vega? Før 2012 og før disse første informasjonsrådgiverne kom inn, så fungerte jo kommunikasjonen, uavhengig og uten samband, mye bedre. Vi snakket med operasjonsledere på hvert skift. Vi var litt overrasket over hvor god tid politiet faktisk hadde. Både NRK, FVN og Agderposten brukte både en halvtime og en time hver morgen og gikk gjennom linje for linje i loggen. De hadde operasjonssentralen tid til da. Og når da kommunikasjonen flyttes til Twitter, og det blir masse kommunikasjon som pushes ut på 160-170 tegn, så har man plutselig ikke tid til den samme kommunikasjonen som man tidligere hadde god tid til. Og det stusset jo vi veldig på. Og det burde jo være tidsbesparende å kommunisere til én, og ikke til alle. Ikke sant? Og så det med informasjonsnivået i det som Twitter så. Altså, hvor mange her vet hva ordensforstyrrelse er? Det kan være alt fra der til der. Og det språket som politiet kommuniserer i 2018 er mye enklere enn det var for noen få år siden. Det er bare å lese en politilogg fra 2011-2012, så du at det var en mann på 28 år som var siktet for grov legemsbeskadigelse etter vold på et utested som heter Harvis i Kristiansand. Nå får du ikke vite hvor ting har skjedd, du får ikke vite hvem eller aldri på hvem som har gjort det, og hva som har skjedd, det får du i alle fall ikke vite, for det kalles ordensforstyrrelse. Ja, takk. Du, vi inviterte altså politidirektoratet til å være her i kveld, det kunne de ikke. Så vi fikk tilbud om å få skriftlige tilbakemeldinger på Twitter. Takket vi nei til. Så vi har hatt en skriftlig dialog med dem. Og seksjonssjef for mediehåndtering, Anne-Margrethe Alvern, sier følgende. Det er ikke vi som jobber med kommunikasjon som svarer ut i media i det daglige. Det det politiet selv som gjør. Hvordan politidistriktene prioriterer handler om bemanning, og det er avgjørelser politimesterne må ta. Hva tenker du om at hun legger ansvar på dere? Det synes jeg helt på sin plass, og det ønsker ansvar ønskning å ha. Og det betyr ikke at vi nødvendigvis prioriterer akkurat som dere ønsker å ligge med. Men i en hverdag med strenge prioriteringer, og jeg kunne tenke meg å kommentere det som ble sagt om at operasjonslederen hadde tid til å snakke med dere om alt mulig i en periode før vi begynte å twittra. De hadde nok det, men da satt de i alle fall og redigerte og styrte hva dere fikk og ikke fikk, for da lurte vi jo pressen. Da var det jo sånn at dette, når det skjedde noe alvorlig, ja, så snakket de med medier om helt andre ting, og så fikk de som jobbet med de alvorlige sagene anledning til å jobbe i fred under pressen for å styre dem, for da var det sånn. Dette er ikke lenge siden. Sånn har det vært i norsk politi. Jeg har jobbet i politi i over 30 år snart. Og sånn har det vært. På godt og vondt, og mest på vondt. Det har ikke vært bevisst at dette er noe som vi har et ansvar for. Og vi trenger nok litt garanti for å faktisk få organisasjonen vår og våre medarbeidere til å se at det ansvaret må vi ta. Er det noe du sier dere, så tenker du journalister når du sier dere. Hvis du erstatter dere med Tante Gunda på Flekkerøya, altså det egentlig ikke meg, journalisterne du server, det befolkningen.
Tror du det en gjennomgående tankegang hos politiet at man tenker at vi behøver ikke å serve journalisterne, og at man da unnlater å tenke på at det egentlig befolkningen det handler om? Jeg tror det har vært en tankegang. Jeg tror den i ferd med å endre seg. Jeg må si det. Jeg har veldig tro på at dette vil vi klare å få til og bli bedre på. Jeg håper dere undersøker oss og gir oss tilbakemeldinger i året som kommer. Og så tror jeg vi må lære opp våre medarbeidere, og det er der det er viktig at vi får inn profesjonelle folk på kommunikasjon, for vi må få, jeg må forstå det, medarbeiderne på operasjonssentralen, innsatslederne våre må forstå at selv om jeg eller de som er der ute ikke tenker at Gunda på Flekkerøy har behov for den informasjonen, og at derfor så redigerer de han selv vekk. Det er en læring, og ikke minst en avlæring, som vi må ta på alvor i politiet, og det skal vi gjøre. Reidun? Du sier redigere det selv vekk. Dere må slutte å være redaktører. Det er et viktig poeng for oss. Og så sier du at vi kommer aldri til å bli fornøyd. Nei, vet du hva? Det tror jeg er et sunnhetstegn. Pressen skal aldri være fornøyd med politiet. Pressen er, altså politiet er en av de aller viktigste kildene våre, kanskje den viktigste enkeltkilden våre. Vi er gjennomgående for lite kritisk overfor dere. Og jeg tror aldri vi skal ha et informasjonssystem vi heller skal bli fornøyd med. Vi skal push, og så skal vi spørre, og så skal vi jobbe. Men vi kan være enige om at vi må være bedre enn vi er i dag, så kan vi være enige om at vi må gravlegge Twitter. Dere kan få lov å være på Twitter, men ikke som mediekontakt Twitter. Det er bare dere og Trump som er på Twitter. Det er ingen Gunnar, ikke det. Det er noen journalister. Og så ser vi med glede at politidirektoratet nå nettopp har åpnet for et nytt system. Det er det vi ønsker. Øverst på vår ønskeliste så står det et unikt kommunikasjonssystem med media, og det er mye mer ressursbesparende for dere enn den gamle måten som å sitte og skravle i telefon lenge. Veldig hyggelig det også, men et system der vi kan logge oss på, mediene får bruker, dere behøver ikke å være redaktører, dere kan si, hør her, vi vet, dere kan gi oss bakgrunnsinformasjon, og gjør det og slipper å ha 8, 10, 12 telefoner fra ulike redaksjoner, kommunisere på den måten. Men før vi kommer så langt, for vi skjønner jo at det tar tid. Vi har snakket masse nå sammen. Nå må det skje noe på kort sikt også. Og der må det jobbes med å få en helt annen forståelse enn i dag, for hvor viktig dette er. Og jeg synes at her i Agder så bør dere se på Budstikka-modellen, som vi kaller det. Budstikka Oslo politidistrikt-modell. For avisen Budstikka, de har jobbet, de har slitt forferdelig etter politireformen, fordi at operasjonslederne i Oslo har ikke noen forståelse for det som skjer i Sandvika, og at det er viktig for Budstikka å fylle politinotiser og fortelle om stort og smått. Så de har altså innført, der redaksjonssjefen i Budstikka og lederen for operasjonssentralene i Oslo, han møtes jevnlig, to ganger i kvartalet, møtes og snakker sammen. De operative ledere i redaksjon og de operative ledere i politidistriktene, det er de som må snakke sammen. Det er der løsningen ligger, å forstå hverandre sin situasjon. Da tror jeg det blir mye bedre enn i dag. Vi spurte selvfølgelig politidirektoratet om det samme. Hva vil de gjøre med dette? Og jeg skal sitere nøyaktig. I forbindelse med nytt politioperativt system har vi snakket om muligheten for å legge inn for eksempel en egen feed til media. Utfordringen med denne løsningen er at det ligger langt fram i tid. Vi snakker flere år fram i tid. Next, er det nødvendig å bruke flere år på å opprette en sånn kanal? Nei, altså, nå har vi jo lest mye om politioperative systemer som er utdaterte, men vi leser jo også at politiet bruker mye penger på IKT. Vi har sikkert en del utviklere mediebedrifter vi kan låne ut til politiet om det står på. Men det burde ikke ta så lang tid. Super. Jeg er redd det tar for lang tid. Vi må finne andre måter å gjøre det på, i hvert fall lokalt, før den tid. Vi har de siste årene invitert alle redaksjonene i Agder til å komme til oss en gang i året for å møte oss og diskutere med dette. Sist gang så var det vel 4 mediehus totalt sett på Sørlandet som stilte opp. Ganger før var det veldig få. Sånn at dette er den viktigste saken i media når vi inviterer til å komme til oss i møter for å diskutere hvordan skal vi bli bedre på samhandling. Og så er det, sett fra vårt ståsted, så lite interesse for å dukke opp, eller det er ting som de prioriterer annerledes.
Ja, så henger det ikke helt sammen for oss at dette er den viktigste saken. Jeg tror den har blitt etter vi hadde møte for et par måneder siden. Jeg tror ikke den var det for to måneder siden, for da var det i alle fall lite tema, selv om vi snakket om det, de som var til sted. Så er det et lite lys i tunnelen her. Og da må jeg sitere Alverne igjen. Vi har en nyhet, må du si. Vi har en nyhet. Ja, det her kommer det en nyhet. Vi jobber med å få til bedre løsninger på sikt. Vi har ingen andre tekniske løsninger klare i 2018. Og vi må bruke litt tid på dette. Men i løpet av neste år, må vi ha funnet bedre løsninger. Det tenker jeg er jo et resultat av undersøkelsen, for å være helt ærlig. Så det må jeg bare si at undersøkelsen har vært med å bane vei. Det har skjedd mye i det offentlige rom den siste uken i forhold til nettopp dette temaet. Og hun har jo selv Alverne gått ut og justert litt på kommentarene sine i løpet av en dag. Norsk Journalistlags første ønske er å få på plass en egen kommunikasjonskanal mellom mediene og politiet. Men det er klart det at det som nå helt klart har kommet ut i pressemelding klokken ett i dag, da, det er at noe skal, ifølge direktoratet, skje allerede om et år. Og da må vi følge dette tett. Nå kommer det jo ikke fram hva det nye er. Og det tenker jeg at vi må stå på for å få formet hva det nye er. Og i den sammenheng så vil jeg jo også si at det at det har vært så mye trøkk nå fra alle kanter, fra redaktører, fra denne undersøkelsen, fra i den offentlige debatt, må fortsettes, og journalister kan her har en viktig rolle med at i enkeltsaker så må dere begynne å klage litt mer også, og lage litt mer bråk i enkeltsaker. Riksadvokaten lagde et rundskriv i fjor, og der har de gjort det helt klart at journalister i slike tilfeller som dette kan klage saken til nærmest overordnet i politiet, og at det også vil være en bra ting å ha med seg i den kampen videre. Så må vi naturligvis følge opp det som hun sier her. Hva betyr det, rent konkret? Kari har sagt at hun må gå om to minutter. Da, hva kan lovgiver gjøre her? Ina er utfordret lovgiver på dette. Ja. Hvordan vil du gjøre det? Jeg synes at først må jeg si at jeg vil berømme den åpenheten som Sunde her har gitt i forhold til hvordan de har tenkt, for jeg tror det er fremdeles, selv om det nå kommer signaler om det, så tror jeg det handler mye om holdninger, hvordan en stat server tjenesten. Og da er det vanskelig, men jeg skal gå til mine folk i justis og se hva det har spilt inn, men da er det noe med det som er utfordringer for oss som lovgiver, at det er utrolig vanskelig å lovregulere holdninger. Og da blir det mer og mer av det samme som fører til en endret adferd. For det er jo det vi har sett i noen sammenhenger, at det, når en gjør lovendringer, så er det ikke nødvendigvis at det fører til endringer i holdninger. Men allikevel så er lovendringer det viktigste virkemiddelet for å snu holdninger, selv om ikke praksisen endrer seg. Så jeg tror at den debatten som også har vært på Stortinget knyttet til alle disse sakene, og når jeg nevnte den med det med Nasi Martin, så var det egentlig evalueringen av dette, for det var den som var hemmelig, og det tror jeg den burde vært åpen. Men det som er poenget er at vi må få en mye større åpenhet rundt det som skjer, og vi må få en åpenhet som er knyttet til at det er noen med faginnsikt som skal formidle den åpenheten og den kompetansen, altså den politikompetansen, de må omsettes til oss. Ute sånn at vi og Gunda, på Flekkerøy, som du sa, jeg har jo bodd der, så jeg kjenner Gunda godt. Vi må altså kunne forstå det som blir formidlet. Ja. Og da er det vi interesserer. Kan du bare følge opp det? Den fagkunnskapen den ligger også i mediebransjen. Sant? Sånn at det vi helt kort har spilt inn er jo å følge opp det som straffeprosesslovutvalget foreslo. Nedsette et utvalg med representanter fra mediene som kan sitte med sin kunnskap på feltet for å spille inn forslag. Hva synes du om det, Sølvåg? Vi kan gjerne sette oss ned og lave et utvalg lokalt i alle fall for å se på dette. Kari, takk skal du ha. Ja, og Vegard stiller med teknisk kompetanse for å få dette til riktig. Hei, du. Ja, årets medlemmer må stille på møte med politiet.
Men det bør ikke være bare en gang I år. Det tror jeg viktig. Nei, altså det, jeg tror det viktig å dokumentere det som skjer. Ringeriksblad gjorde jo det. De loggførte alle samtalene fra mai til august I år og fant ut, altså til politiet, og fant ut at politiet besvarte ikke, altså 183 av 395 oppringninger ble ikke besvart. Nær halvparten altså. Og det jo sånn vi må dokumentere det som skjer. Så vil vi fryktelig gjerne være med på råd med politidirektoratet. Vi har meldt oss på. Der jo pressens offentlighetsutvalg, der både redaktører og journalister sitt, som Norsk Presseforbund sitt, som jo paraplyorganisasjonen vår, rette adressat, tenker jeg, som fanger opp våre medlemmer selvfølgelig mer enn klar til å spille I forhold til dette. Og det vet jeg at endelsen mellom oss Da tror vi gjør det litt sånn som de gjør det I retten, at siktet der da blir tiltalt I retten, da skal få lov å si stor før jeg feller dommene. Ja. Og da erklærer han seg ikke skyldig, ikke det? Men det kan da, hvis jeg skal oppsummere kort fra vårt ståsted, vi ønsker å bidra til mer åpenhet. Vi ønsker å bli bedre på dette her. Vi tar noen grep I forhold til operasjonssentralen, uavhengig av denne saken, så det sagt. Vi har vært den eneste operasjonssentralen som fikk masse nye oppgaver etter nærpolitireformen, som ikke ble slått sammen, og der folk kunne flyttes fra et sted til et annet og styrke antall folk. Men vi har økt bemanningen vår nå, og gjør det nå denne høsten. Vi har byttet ut, og det ikke noen kritikk av de som slutter, men nesten 50% av arbeidsstokken på operasjonssentralen I løpet av et års tid. Av ulike grunner, naturlige årsaker. Vi satser på kommunikasjon for å få inn en fagkompetanse, sånn at vi faktisk får hjelp til å endre oss I åpenhet og bli bedre. Vi åpner rett over nyttår en politipatrulje på nett. Det ikke sikkert dere blir så glad for den, for der kommer jo politiet til å bli mer åpne og direkte produsere ting på sosiale medier selv. Og så blir det en diskusjon da, må vi holde igjen der, fordi at pressen skal få noe først. Det skal bli en toveis kommunikasjon som veldig utfordrende for oss, veldig spennende, fordi vi ønsker å være til stede, åpne og ha en toveis kommunikasjon, og det blir noe nytt. Vi aner ikke hvor stort arbeidsmengde det vil bli. Det skal ikke være kontaktkanalen for dere, men for innbyggerne. Så det skjer en del ting, og vi vil veldig gjerne ha et samarbeid, I alle fall I Agder, og ha innspill på hva vi kan bli bedre på. Så kommer vi allikevel til. Fortsette å foreta våre vurderinger, spesielt I forhold til bevissikring, om vi må vente med å gi informasjon om hendelser som skjer for å sikre bevis før dette kommer ut I media. Eksemplene som var vist med knivsagen I Flekkefjord og noen andre, så tror jeg nok at de må forvente at det vil bli alvorlige hendelser som skjer I Agder, der vi foretar etterforskningsskritt og sørger for at det ikke De vi sikter har hørt på radioen hva som har skjedd, og hva politiet vet allerede, hvis vi kan unngå det. Ja, nei, men jeg kan lovne deg, Sundvold, at jeg skal fortsette å krangle med deg om de vurderingene der. Det konstruktiv og faglig grunnlag. For vi jo egentlig på samme lag. Både journalister og politiet tjener folket. Og det jo ikke tvil om at den undersøkelsen som lagt frem her nå kommer til å bli viktig fremover. Og det helt åpenbart at vi har satt I gang en ball nå som kommer til å rulle fremover. Så jeg vil bare takke for at jeg deltok I denne debatten og var med å understreke alvoret I denne saken. Og ikke minst en kjempeapplaus til Silje Bratberg-Vågsvåg, som nå blir sykemeldt I 2 uker etter alt jeg arbeidet med denne kjønnsøkelsen. En kjempeapplaus til Silje. Tusen takk til panelen for at jeg stilte opp I dette.